Da har vi noe så unikt som to Kristoffere som møter hverandre, begge i svart gi. Hvordan man skal holde styr på dette jo totalt umulig. Så... Men vi får prøve likevel. Dahlström her, et av våre unge talenter på bånd. Vant Europeans for hvitbelter senior for et år siden. Og nå gjør seg også gjeldende på konkurransefronten for blåbelter her. Veldig dedikert. Setter opp en type Wormguard. Rett i mount. Vi har noen Worm-disipler her på frontline. Som har spesialisert seg inn i dette guard-systemet. Og Dahlström på topp har plukket opp alle detaljene. Kristoffer bryter seg tilbake opp til top guard. Litt mer viljen teknikk. Og igjen, Kristoffer begynner å mate opp denne Squid Garden på høyre side. Og Squid, ikke noe tullenavn. Det er Keen Cornelius sitt guardsystem, som jeg sa tidligere, Kristoffer har begynt å adaptere. Det er alltid litt sånn trikk å gå med folk som veldig spesialiserte innen små områder. Da det man ikke helt vet hvor man skal svare seg mot det. Man har ikke vært med på dette så mange før, så da blir man tatt litt på senga. Og Dahlström på topp her makser ut av det. Veldig fin sidekontroll. Se hvor fint det blokker hofta til Kristoffer her. Da det helt umulig for Kristoffer og hippescape. Begynner nå å jobbe inn for ryggen. Begge huksene på plass. Nå det grapefighten som gjelder. Kristoffer isolerer ene armen. For nå begynner å jobbe inn i kragen på halsen her. En bra forsvar av Kristoffer. Og får fangt opp armen her. Liten straight jacket detalj som vi har trent mye det i fjor. Får vi se om Dahlström her setter det i system, går ut av det. Så bra forsvar av Kristoffer på topp her. Veldig imponert over forsvaret til Kristoffer, for det er ikke lett å ligge på i backmount her sånn. Dahlström setter opp figure 4 bodylock, og da det enda verre å komme ut. Hvis man ikke vet nøyaktig hvordan man skal komme ut, så man jo helt fanget. Men Kristoffer lager nok trusler til, eller nok escape forsøk til at Dahlström må bytte til mount. Og nydelig escape fra mount der, kommer opp i en single X. Dahlström prøver å backsteppe over, men blir stoppet av at Kristoffer har tak i lapellen her. Å, nydelig svip av Kristoffer. Mangler litt sånn killerinstinkt for å komme opp på toppen der. Litt synd, for det man har gjort så mye bra forarbeid, så... Nå, Kristoffer, der er hold i foten da. Kristoffer, hold. Få hei litt på Kristoffer i og med at han ligger bak i runden her. Bra forsvar av Dahlström på topp. Kristoffer på bånd prøver å jobbe seg inn mot en dyp halvguard. Men Dahlström... Begynner å bli en rutinert herre, tross sin unge alder. Dette er en av favorittsekvensene til Dahlström. Noe som vi bare... Vi kaller det Craig Jones-sekvensen. En sekvens vi stjal av. Ja, nå kan dere rette. Helt riktig, Craig Jones.
kne på mage, armlåsen begynner å ligge her. Kristoffer vet dette og prøver å rotere seg ut, prøver å gå til turtle. Bra forsvar av Kristoffer her. Det er litt sånn ofte at når man havner bakpå I kamper, så må man jobbe dobbelt, og da det selvfølgelig også vanskeligere å komme tilbake I matchen. Sånn det I jiu-jitsu, brutalt. Dahlström prøver å sette opp en cross-choke helt på slutten. Bra bort-choke. Ja, Kristoffer forsvarte seg ypperlig denne matchen, synes jeg. Selv om han blir liggende litt bak. Veldig bra Dahlström. Men også veldig bra forsvarsjobb av Kristoffer.